I kveldens Hellstrøm rydder opp. Dette, hva er det for noe? Det er carbonara. De lager vi ikke selv. Så når alt kommer til alt, så laver du ikke så veldig mye selv. Det jeg vil vi skal oppnå da, at det skal få et nærere forhold til natur. Ikke bare gå rundt i en frysedisk. Det her synes jeg er skikkelig sexy. Ja. Tilbake i Fredrikstad for å besøke et spisested som driver med tradisjonsrik, hjemmelavet hverdagsmat. Det går skikkelig dårlig for dem. De er på konkursens rand. Midt i dette beltet av kebabsjapper, pizzerier, thai-restauranter, Bighorn Steakhouse. Hva har skjedd med Fredrikstad? Er det ingen som vil spise hjemmelavet mat i dette området? Gamlegården spiseri ligger fint til midt i Fredrikstad sentrum. Jim er daglig leder ved stedet, men er forholdsvis fersk i faget. Jeg hadde jo ingen anelse hva jeg gikk til, i det hele tatt. På de 6 månedene Jim har styrt skuta, har resultatene latt vente på seg. Dagens situasjon er at vi har ikke nok inntjening, rett og slett, på de timene vi har oppe. Så det burde ha vært stengt for lengst. Ellen er primært kokk ved Gamlegården, men har langt mer erfaring fra bransjen enn hva Jim har. Ellen, Jim må bli passet på. Han er distré og litt svimete, og har som oftest litt for mange baller i løftet om gangen. Så jeg må holde han litt i øynene innimellom, og så ikke han flyr litt ut av fokus. Stedets konsept med norsk hjemmelaget mat ligger Ellens hjerte nært. Når jeg skulle begynne her, så fikk jeg beskjed på at det skulle være tradisjonsrik, vanlig norsk husmannkost. Det er vel den maten jeg liker best. Jeg synes liksom vi skal ta vare på det som vi har stått for og som har bygd Norge, liksom. Men hvis stedet ikke snart begynner å tjene penger, er det kroken på døra. Det at det blir stengt og sånt, du distanserer deg fra det. Du vil egentlig ikke tenke så langt. Selv har ikke Jim noe godt svar på hvorfor ståa er slik den er. Ærlig talt så vet jeg ikke. For å være dønn ærlig så forstår jeg ikke det. For nordmenn klager på dårlig at vi ikke har matkultur. Og så gjør vi norsk mat. Og så kommer de ikke allikevel. Og det er ikke så dårlig mat at ikke vi burde ha sett noen ting. Velkommen til Gamlegården. Hei. Jim her. Hvordan er Jim, ja. Det har du ventet på. Er du som er lederen? Ja, så da blir lederen. Ok. Så bra. Velkommen til oss, vil du ha på. Da venter du på meg, ja. Det har jeg. Virkelig. Du er liksom redningen vår, så. Vi får se. Vi får se. Kom, skal vi få et bord. Ok, takk. Når jeg kommer inn i denne byen nå, så får jeg nesten inntrykk av at dette er junk city i Norge, altså. Det som er hardt for meg å se, er at vi har tomme bord, og det er stor kø rett utenfor Shangcheng, som er hurtig mat. På kinesisk. Ja. Før jeg kom hit hadde jeg gledet meg til norsk tradisjonsmat. Men på menyen finner jeg bagetter, biffsnadder, cowboylunch og lasagne. Når jeg kom inn så ser jeg at det står dagens rett. Ja. Torsk. Med sandefjordsmør. Ja. Det vil jeg gjerne smake på. Flott. Det er utrolig kaldt ute. Jeg må ha en varm suppe. Jeg håper den er skikkelig varm. Det skal vi ordne. Ok. Dagens fiskesuppe. Vær velkommen. Takk skal du ha. Litt grumsete. Litt tykk. Men absolutt spiselig. Smakte suppen her, Helsen? Du er spent nå. Ja, jeg er dødelig spent. Det var litt kjedelig presentasjon. Okay. Brødskalkene på kanten her. Ja. Det går litt gjent med duken, men utover det så var det god smak. Takk.
Jeg vil gjerne smake på de andre tingene før jeg gir deg noen... Selvfølgelig. Skal jeg be fram fisken med en gang? Ja, gjerne. Suppen er veldig grei. Vi fortsetter med fisken, så jeg ber den fram nå. Wow! Suppen var ikke uspiselig. Nå har vi i hvert fall én ting som ikke har vært helt... horribelt. Det var litt deilig. Inhale, exhale. Da, herr Hellstrøm, da er det torskefilet i Sandefjordsmør. Okay. Med kokte grønnsaker. Velbekomme. Takk skal du ha. Torskefilet. Det er positivt med et lite dryss av pepper på fisken. Sannsynligvis er det frossenfisk, men det er ikke den verste frossenfisken jeg har fått. De potetene ser, de ser ut som de er ferdigkjøpte, og de smaker som de er ferdigkjøpte. De har ikke noe spennende i det hele tatt, og sausen er for tynn. Her er vi litt mer over på verkro. Hei, hei. Hei. Jeg ser du har bildet av meg på... ja, eller... Du har bildet av meg på kjøleskapsdøren. Ja. Ja. Dette er kjøkkenet ditt. Ja. Og dette er maten din. Ja. Men torsken var fin. Helt sikkert frossenfisk. Ja. Men det var ikke verst. Det er godt å høre. Det har sikkert vært enda bedre hvis du hadde brukt fersk torsk. Det hadde den helt sikkert vært. Ja. Mye, mye bedre. I konkurransen med alt det andre i Fredrikstad, så må dere bare virkelig opp, altså. Men du har en stor meny, da. Det er mange retter. Når jeg ser så mange retter, så tenker jeg med en gang, hva gjør du med all den maten som du ikke får solgt? Det vi gjør er jo at vi lager opp og fryser og tar opp små porsjoner. Okay. Og når vi da ser at det er 1 til 2 porsjoner igjen, så tar vi opp nytt. Ja. Siden økonomien er sånn som den er, så må vi jo prøve å begrense svinnet veldig. Du står midt imellom industriell mat og med et stort ønske om å lave dine spesialiteter. Men det får du ikke til, fordi dere har dårlig økonomi. Maten var helt ok, men ikke bra nok til å markedsføre dette stedet som et spisested med hjemmelavet, tradisjonsrik norsk mat. I morgen så skal jeg se på hva de gjør på kjøkkenet. At vi ikke fikk dette er uspiselig. Det er så kryss i taket for meg at det er veldig galt. Og da vet jeg at det er håp for oss. Og nå er jeg virkelig klar for rock'n'roll på kjøkkenet med Hellstrøm. Altså. Det gleder jeg meg til. Og jeg vet at Ellen er nervøs, selvfølgelig, for det er så personlig. Det her, jeg er fortsatt spent. Og det kommer jo sikkert til å bli mye mer. Det kommer til å komme mye kritikk, og sånne ting, men jeg føler at det verste er unnagjort. Det gjør jeg, og at vi kan slappe litt mer av og prøve å ta det litt til oss. Hei. Hei. Her går du unna, ja. Ja. Dette, hva er det for deg? Det er karbonade. Du laver de selv? Nei. Du laver ikke selv? Nei. Vi gjorde det. Ok. Men... jeg var ikke så flink å lage karbonade. Nei vel. Så når alt kommer til alt, så laver du ikke så veldig mye selv. Det er ikke hjemmelavet mat. Nei, ikke alt. Vi lager ikke kraft og sånt. Hvor er fryseboksen din da? Her ute. Bak der. Nå må vi se på det, ja. Bare vis meg boksen. Og dette er til sosekjøttet. Det er mye varer her. Hva? Veldig mye. Jeg trodde dere hadde dårlig økonomi. Ja. Jeg trodde dere levet fra hånd til munn. Ja. Lammefrikassekjøtt. Her har du råvarer til å overleve mye mer enn en 6-dagerskrig. Ja. Det er de vanlige tingene som finnes på alle kjøkken med såkalt hjemmelagt mat. Det er bearnaisesaus. Og så har vi denne berømte buljongen som går i alle retter, sannsynligvis. Lys buljong. Men jeg var ute på lageret. Du burde egentlig hatt Toros ærespris, du også. Ja. Hva? Hvor laver du det? Mm. Bare det.
Det er til rødspetten, sikkert. Den rødspetten er faktisk helt pyton. Pyton? Ja. Men hvorfor står du og lager det? Fordi at vi har fått beskjed om å lage det. Den har vært på menyen fra begynnelsen, og den har vi ikke fått tatt av, for gjestene vil faktisk ha den. Tror jeg ikke noe på. Nei, de har det i hvert fall. De bestiller den i hvert fall. Det er den? Der er rødspetten vår. Ok. Den er vi veldig glad i alle sammen. Det er en sånn rødspett-mumie, kaller jeg dette. Ja. Du kan få en kopp kaffe til. Vil du ha mer kaffe? Tusen takk. Bare koselig. Går bra med dere? Smakte det? Ja. Flott. Han liker å smile og snakke med gjestene. Jeg er litt usikker på om han kan så veldig mye annet. Har du et par minutter? Ja. Nå har jeg gått igjennom stedet og sett litt på varelager og sett litt på den brune maten. Og jeg er ikke så veldig imponert, da. Men jeg spør meg selv, vet du liksom hva det innebærer å være daglig leder? 100% nei. Jeg vet ikke hva hele stillingen går ut på. Det gjør jeg ikke. Du har sagt ja til det? Ja. Du kan jo ikke... Jeg så det gikk ut to skaldjussalat. Mm. Store porsjoner. En nevefull med kreps, en nevefull med reker. Enorme porsjoner. Og så ser jeg på menyen. De koster 89 kroner. Har du gjort noen kalkyler på dette overhovedet? Nei, dessverre. Hvordan kan du tro at du tjener penger på den skaldyrsalaten som gikk ut nå? For meg så var det mer enn 89 kroner i råvarer på den tallerken. Du må jo ta frem en kalkulator her snart. Hvor lenge har du vært her? 6 måneder. Du har ikke vært bort på en tast på den kalkulatoren enda? Ikke i forhold til her, sånt, nei. Jeg synes at du skal få frem alle fakturene på alle varene dere holder på med. Få prisene. Gå hjem og regne. Få opp kostnadene på en halv liter. Få opp kostnader på en flaske rødvin. Få opp kostnader på biffsnadder og alt det andre som står på menyen. Og så kan vi møtes i morgen. Og ta en ny prat. Og vi skal starte tidlig. Det er greit. Okay. Takk skal du ha. Ha en god natt med kalkulatoren. Ellen. Jeg er nødt til å vite hva absolutt alt koster her. Alt fra minste roast beef som vi legger opp. Absolutt alt av våre kostnader skal jeg ha vite. Skal vi selge? Ja, takk. Her ser du. Sånn. Hvor mye som er bestilt, hvor mye som er levert. Flott. Jeg har gjort det før. Du brukte 3 uker. Hvor lang tid har du fått på deg, da? Til i morgen tidlig. Lykke til! Ja. Jeg prøvde å belyse en del viktige ting i forhold til det å være daglig leder. Han har fått en hjemmelekse, og jeg håper at det kommer noe ut av det. At han kanskje ser antydningen av at man snart må begynne å tenke økonomi. Etter pausen. Dette er Ellen. Synes du dette er sexy? Det her synes jeg er skikkelig sexy. Det er tidlig i morgen. Klokka er 7:30. Det skal bli interessant å se hva Jim har klart å finne ut av i løpet av natta. Morgen, morgen. Det har vært en bra... Det har vært en lang natt, for å si det sånn. Sett meg her. Kaffe. Jeg ser jo at dette er en jobb som jeg kanskje burde ha begynt med for 3 uker siden. Eller 6 måneder siden. Kanskje.
Bare det å ta en helt enkel baguette, noe av det som vi selger mest av, vil si da at vi har en uten moms da, en varekostnad på 32 kroner. Men det er bare råvarekosten. Det er ikke jobben med å lave det. Og den selger vi for 49. Det står på skiltet utenfor. Jeg er helt sikker på at du taper i hvert fall 10 kroner per baguette som du laver. De er salatene, men jeg er sikker på at de salatene som jeg så, der har du noe kalkyler på det? Jeg begynte på et regnestykke der, og det er nesten som jeg ikke har lyst til å tenke. Vi bruker per salat, vi er oppe i reker bare, på 10 kroner. Ja, og krepsevaren, 10 kroner. Blåskjell, en femmer. Det baller så på seg at det... Ja, sannsynligvis så taper du 20-30 kroner per salat som du sender ut. Mm. Dette er galskap. Det er galskap. Det ser jeg. Plutselig så kommer kemneren her med... Ja. ...varslet. Du kan begynne på Nellis kebab. Eller du kan gå til Bambo orientalsk kjøkken. Hvis det er jobb du skal ha. Jobb får jeg meg uansett, for jeg kan si meg sånn. Men det er det å få det her på rett kjøl. Har du en genuin interesse av å få dette på rett kjøl? Det var det. Ja, hvorfor det? Min første ordentlige ledelsejobb. Litt av det som man kan kalle sitt eget. Man styrer her. Styrer. Og hele den familien vi er her. Så enkelt er det. Men da må du snart begynne å lede. Hva ville du ha gjort? Den må vekk. Ja. Og hva skal du erstatte den med? Suppen. Vi får 2500 for hver gang vi lager suppe. Der har vi noe som... Det er betraktelig billigere. Du tørker? Ja, det gjør det lett. Her har vi også en. Blanke ark. Blanke ark. Sorte tavler. Så har du en der også. Jeg tror vi har gått ned til 45. Fy faen. 45. Vi har strøket ut hele menyen. Det jeg har trengt å gjøre i tillegg, da. Det er å stenge av varelagret ditt. Med denne røde karrien. Kan du bli med ut? Ja. Og du også? Ja, takk. Vi trenger ikke det området her. Vi trenger ikke de varene. Nei. Fordi nå skal dere lave mat på en... Det vil si, nå skal dere begynne å lave mat. Kan dere se på meg som om dere tror jeg er rar? Nei! Det er litt sånn skrekkblandet fly, det her. Man går ifra det som er trygt. Og skal dagen se et stort spørsmålstegn der borte. I dag er det ikke cowboy. Vi skal lave en suppe. Vi skal tjene 20 kroner per suppe. Ikke tape 20 kroner. Betasuppe. Det er dagens gratinert. Løksuppe. Så jeg vil gjerne få lov å vise deg hvordan jeg laver den suppa. Ja. Ok? Dette er jo det enkleste av det enkle. Og faktisk det billigste av det billige. Altså terninger av kjøtt, kohlrabi, kål, løk, purre, poteter. Vi bruker altså dobbelt så mye poteter som grønnsaker og kjøtt. For det er jo det vi har litt fortjeneste på. Og vi er enige om at det er det vi skal først og fremst tenke. Vi skal tjene penger på det vi gjør. Samtidig skal vi lage mat som gjør at gjestene kommer tilbake for å spise maten. Og så snakket vi om den løksuppa som vi laver samtidig. Løk, vann, smør, krutonger med ost på. Da freser jeg først opp løken i litt olje. Og får litt farge på den. Jim, ja. Nå gjør jeg en kalkyle på løksuppa. Ja. Og på den betasuppa. Få frem fakturaen fra handleturen her. Så ser du hvordan vi kommer ut. Gjerne vite det før vi setter i gang. Ellen, du har jo en dagens rett, ja. Som er en hjemmelavet variant. Jeg innfører to supper. I tillegg så synes jeg at du skal beholde den flesk og duppe. Du skal beholde de dagens retter, dagens meny. Men du skal passe på at det er hjemmelavet brød.
Du kjører det i maskinen. Du har en fin maskin der. Slutt på bagetter, da. Ja, du kan kjøre brød hele dagen. Så kan du selge brød i disken. Som en erstatning for de gamle halvstekte bagettene innfører jeg hjemmelaget brød. Det gir både bedre smak og økonomi. Ja, nå kan det smake. Ja, kjempegod. Hva synes du om dette, da? Å lave en suppe på den måten her, fra bunnen av, som vi kaller det. Nei, det kjempegøy. Det smaker mye bedre, gjør det òg. Smaker bedre. Kanskje bedre økonomi. Det skal vi finne ut av når Jim kommer tilbake med kalkulatoren sin. Han kommer til å bli spesialist på suppekalkyler. Etter litt tid med kalkulatoren kommer Jim fram til en pris på suppene som forhåpentligvis vil gi en god fortjeneste. Vær så god. Ja, jeg skal ha den vanlige bagetten, da, så du ikke ligger der. Det har vi dessverre ikke i dag. Det du kan få hos meg, er faktisk... Gamle vaner er tydeligvis vonde å vende. Men Jim gjør alt han kan for å overbevise om at det er suppe og hjemmebakt brød som gjelder. Litt skummelt. Det var ikke noe annet. Brødting. Jo, du får brød med. Det er hjemmelaget og ferskt brød. Da får vi gå for det. Takk skal du ha. Brød og to betasuppe. To betasuppe. Flatt. Og de to andre, da? Vi hadde ikke lyst på suppen. Å prøve for suppen her, det er noe dere aldri vil glemme, rett og slett. Det er jeg 100% sikker på. To supper, da. Ja, ja, flott. Vi stoler på deg. Ja, men det skal dere. Det kom til en del gjester, men det er ganske glissent her. Så kanskje vi skal ta oss en tur på torget og selge, dele ut suppe? Selge kaféen. Smaksprøver. Og du får en smaksprøve av byens beste suppe, rett og slett. Hva godt? Kom og prøv noe av byens beste suppe. Den var god. Takk. Den var veldig god. Ja, den var bra. Så der. Nede på gamlegården så har vi begynt med det. Dagens suppe, dette suppe. Få skryt av den. Takk for det. Jeg tror vi må sette over og lage mer suppe med en gang. Tante, du kan nå eventuelt begynne å kutte nye grønnsaker til en ny vending. Okay. Og dette du kalte vanlige poteter? Til suppen. De vi... Ikke bra. Der skal vi, dette skal vi slutte å bruke. Så noe enkelt som en baguette kan vi ikke få. Dette og suppen er noe av det råeste jeg noensinne har spist. Må det deg, Mikke, det er godt. Det har jeg alltid å stå inne for at det er bra. Hva er det hun gjør for noe? Skrelle poteter. Har du begynt med det nå? Ja. Det er første gang. Ja. Tidligere har vi fått, hvis vi har råd poteter, har vi fått de ferdig skrelt. Ja, jeg ser det. Nå har vi begynt å skrelle. Stort skritt for menneskeheten. Nå? Ja. Det var kanskje greit å bytte til bagetten i dag. Ser du? Ikke sant? Nå går vi på kjøkkenet. I dag har du båret ut suppetallerkener. Og kanskje hatt 30 kroner i pluss for hver tallerken du har båret ut. Mm. Eller mer. Ja. I går, alle de rettene du bar ut, tapte du mellom 20, 30 eller 40 kroner på. Det er det nye bildet, da. Og det er det vi skal fortsette på nå. Og i morgen, for å utvide horisonten, så skal vi ut på en liten tur. Jeg sier ikke hvor, men jeg regner med at dere er med. Vi er kanskje i ferd med å snu minus til pluss. Jims våkenatt har faktisk satt spor etter seg. Nå må vi bare stå på. I morgen skal vi ut på inspirasjonstur. Jeg gleder meg. Den dagen i dag har vært et litt mer sånn klarsyn for meg. Med den med det jeg gjorde på innkjøpssida, med det jeg gjorde med å sette meg ned med regnskap og sånne ting, og faktisk få litt oversikt. Det har gjort at nå begynner jeg å forstå litt mer hva det her dreier seg om. Jeg tror det nå er på tide å ta med gjengen ut av Junk Food City for å vise dem hvor de virkelig gode råvarene fins. På Trøgstad driver Øyvind Næss Østfolds eneste villslakteri.
Så for meg det ikke tvil om hva som må på menyen, nå midt I elgjakta. Det jeg vil vi skal oppnå da, at det skal få et nærere forhold til natur. Ikke bare gå rundt I en frysedisk. Her inne så har vi naturen og livet. Nærmere livet kommer vi ikke. Det tror jeg er flott. Fantastisk flotte sjøer. Ja, kjempefine. Runde og fine I låra. Helt perfekt. Dette Ellen, synes du dette sexy? Nei. Ikke helt om jeg tenker på det. Nei, du tenker... Det her synes jeg skikkelig sexy. Ja. Og vi må partere det opp. Ja. Hvor var det elgen hadde vondt? Var det blindtarmen? Se på det lyse fine kjøttet. Det fantastisk. Indre fren, jeg tror den ligger. Der, ja. Det nesten så du kan ta den ut med skje. Ja. Indre fren. Den har ikke dere råd til å kjøpe nå. Men kanskje om et år eller to, når du ser at det kommer penger I kassa, så har vi den mest eksklusive elgsadelen. For meg, beste stykke. Eller hele poenget da, med å stå her og være litt nøyaktig, det jo at vi får brukt de riktige stykkene I de riktige tilberedningene. At vi får brukt hele dyret. At vi ikke minst tenker kalkyle og økonomi hele veien. Det litt mer spennende å jobbe med menyene når du har nærhet til naturen. Du har stått her, du har vært her, du har møtt menneskene, du kan fortelle historien. Du kan formidle videre. Da blir det liksom plutselig spennende å lave maten, da. Og så spise det rått, det bare helt... Ja, ja. Det bare helt rått. Ja, det helt rått. Kom igjen da, vis deg som dette naturen. Etter å ha delt opp hele dyret, kverner vi opp noe av kjøttet, slik at vi senere kan sette hakkebiff på menyen. Har du med deg kalkulatoren? Hvor mye var det? 37? 37. Jeg tar med denne. Gjør det. Det var ordentlig hyggelig at dere kom. Ellen, der har vi de 12 kiloene med kvernet elgkjøtt, som vi skal lave hakkebiffer av. Og så har jeg hatt i hele egg. Så skal vi lave en test, og så skal vi veie og se hvilken porsjon vi ender opp I. Og så sender vi det videre til regnskapsavdelingen. God dag, Øyvind Næss. Jimmy fra Gamlegården her. Du skjønner, vi vil vite hva som vi fikk av deg I forskjellige typer av kjøtt. Du kan bare innrømme det. Du har glemt det. Jeg har glemt det. Du hadde glemt det når du gikk ut av slaktehuset. 6 kilo til ragu. Og resten I ben. Det stemmer det. På neste bestilling så vil jeg gjerne ha en veldig god pris. Så vi kan jo også tjene penger på det. Da får du en fin kveld. Hei. Her har vi den perfekte elgbiff-sizen. Der du skal skille deg ut fra alle de andre. Så du har vel 2-3 små rare kukaker. Nå skal du skille deg ut, og så skal du lave en fin form på den. Ikke sant? Ertepuré. Kan vi få en stor tallerken? Og den største tallerken du har? Ja. Jeg har lavet en sennepsaus. Smak på dette. Fortell meg hva dere synes. Den var veldig god. I tillegg til elgbiffen, så har vi lavet denne viltgryta, som vi kaller det. Rosenkål og løk. Et lite drys med salt. Finish. Det ikke mange timer siden den elgen hang på kroken. Nei. Hva synes du om det? Kult. Det har vært en inspirerende dag for alle. I morgen vil det vise seg om de takler å servere den nye menyen til forhåpentligvis mange sultne gjester. Etter pausen. Oi. Det så litt mørke ut. Så starter vi liksom med masse problemer her da.
Så her kan du ta bort de mørke ringene. Inspirasjonen har kommet tilbake til kjøkkenet på gamlegården. Derfor synes jeg det var på sin plass å gjøre noe med selve lokalet også. Vær så god. Takk. Oi! Kult! Ja. Har du sett? Bildet bak så. Oi, lyse barn! Å, det var fint. Ser du noe som mangler der? Ja. Kjøledisken. Baguettedisken. Og, ser du noe annet, eller? Er det noen andre farger der? Ja. Ja, dette er da blitt et lokale man føler seg hjemme i, og som jeg vet at våre kunder blir å sette pris på og føler seg hjemme i. For det er jo det som er. Nå kommer dere hjem til oss. Dere kommer hjem til oss på Gamlegården. Nå står vi og forbereder åpning om 2 timer. Det er veldig mye nytt for oss også. Det er nye råvarer og nye måter å gjøre ting på, så det er en stor utfordring. 52? Nå begynner det å ligne på noe. Ellen, nå begynner det å ligne på noe. Nå har vi lavet hjemmebakt brød. Det skal vi bruke, og så har jeg bare tatt ut noe av det som vi har i skapet. Vi har skapet fullt av røkelaks, skapet fullt av reker, skapet fullt av krepsehaler. Vi har sikkert noe annet på lur også. Hele poenget er at det ser appetittlig ut, at det ser liksom ut som noe som er lavet her, og som er spesielt for Gamlegården. 2 skiver laks. Ok? I og med at du har reker, krepsehaler, du bruker opp det. Ok? Mm-hmm. Ellen, du må organisere kjøkkenet ditt, slik at dette går på skinner. Ja. Jeg orker ikke stå og se på rot og kaos nå. Dette skal gå på skinner. Hvor er bongetavla nå? Dette er bordene våre. Hvor igjen? Til 10. Det er restaurant. Dette er vinduesbordene. Dette er rekka langs med. Skal du innføre bare nye rutiner i dag? Er det mulig? Jeg vet ikke. Jeg styrer fælt nå, men innerst inne så føles det som jeg får. Hvis jeg får viljen min på at systemet så er selv greia å takle. Og det funket for mine andre servitører, så skal vi greie det her veldig bra. Vi har alle forutsetninger. Vi har en fantastisk meny. Vi har utrolig bra priser i forhold til det hva folk får. Og vi har jo byens råeste lokale akkurat nå. Så det her tror jeg skal gå veldig bra. Du har kontroll hva som skjer her. Ja. Hver lille detalj. Vi har kontroll hva som skjer der ute. Vi greier å få det her til. 5 over 11. Har du åpnet tøren? Det skal nå. Ja. Du åpner 11. Jeg åpner 11. Nå har du 6 minutter på overtid. Det går 5 minutter feil. Dere går rundt og tror at dere har kontroll, og det er jo veldig bra. Det er en bra begynnelse i hvert fall. Bare vis meg at dere har det. Ja. Fordi få opp den døra i hvert fall. Ja, da begynner vi. Kom igjen, jente. En beta. Det skal ikke mange gjestene til før det begynner å bli rot. Innføringen av nye retter og rutiner går ikke akkurat helt knirkefritt. Har du begynt å ta feil allerede? Vi må stase det opp litt. Litt mer skagensalat på her, kan vi få det? Har du ikke mer? Det er tomme før vi har startet. Det er dårlig tegn nå. 2 skager, er det godt? De 2 der? Du må lave mer. Så litt mørke ut. Ja, de var litt på mørke. Ja. Vi har tatt det. Nå starter vi liksom med masse problemer her. Ja. Se, her kan du ta bort de mørke ringene. Sause mer. Kan vi lave et system her, sånn at vi slipper å bruke 3 kvarter på å legge opp 2 hakkebiff? Ok? Det er det jeg snakker med dere om. Vi må ha et system på det vi gjør. Du kan ikke stå og jobbe på den måten her. Du må sette fra deg tingene. Du må ha et plass til å sette fra deg tingene.
Han er persillen nå. Ikke sant? Det er akkurat sånne ting jeg snakker om. Hvor er det, og hvor er det? Nå må dere få dette inn i systemet deres. Ferdig? Ja. Ellen, får jeg høre klart og tydelig. Du skal fortelle ham at dette er klart, og hvilket bord der. Du skal kommunisere tydelig. Ja? Ja. Jeg må bare få kontroll på hvor alt er, og hva vi har og hva vi mangler, før jeg kan begynne å si hva de andre skal gjøre. Før må jeg nesten vite hva jeg skal gjøre selv. Ellers så blir det bare meningsløst og kanskje dobbelt arbeid. Er denne varm? Ja. Den er skikkelig varm, ja. Svarte prikker. Det er klart å brenne den ene kjelen der. Jeg er på god vei til å brenne viltgryten også. Her er det ikke noe spesielt hyggelig å være nå. Altså, de går tom for ting med en gang. De har ikke tenkt igjennom overhovedet at det kommer mange gjester. Dette kommer til å... Hvis ikke de følger opp her nå, så har de ikke mat igjen. For klokka er to, liksom. Foreløpig er det bare et rotehus uten like. Hva gjør du, da? Jeg gjør disse klare neste. Har du noen bestillinger? Nei. Du må få fart på den salaten her. Den må smake mer. Det er ikke nok med tre omdreininger med pepperkverna. Tante, kan du ta suppene? Har vi denne suppen? Men at vi samkjører det her når bestillingene kommer. Veldig godt kjøtt. Det var veldig mørkt. Deilig. Jeg har en ifra Salem. Sier det at det som var så spesielt med maten, nå fikk han en elgryte, det var at det var så godt at man ikke kunne lage det hjemme. Så smaker det hjemmelaget. Okay. En bra måte å si det på. Bra måte å si det på. Da har vi liksom oppnådd det. Hørte du det? Ja. Du fikk med den? Ja. Da har vi oppnådd det vi er ute etter. Ja, har vi ikke det? Men etter hvert som komplimentene strømmer på fra gjestene, stiger humøret på kjøkkenet, og rutinene begynner å sette seg. Vet du hva, Jim? Det er første gang jeg ser jentene dine står og laver mat. Det jeg har sett til nå, det er at dere står og varmer opp brune sausser og kjøttkaker. Men nå ser jeg plutselig at dere står og laver mat. Kan du virkelig vise meg nå at dette behersker du? Ja. Kan jeg få løken? Har du flere varmesuppetallerker? Jeg har ikke biff til å ta med. Så fint. Har dere begynt å kommunisere? Ja. Det har vi nå. Du synes selv at det går ganske bra nå? Ja. Hva? Begynner å finne ut av... Du begynner å finne still nå? Eller? Ja, jeg håper det. Ja, det håper jeg også. Men det tar alltid noen minutter å finne... Ja. Men, på nye ting og finne rytme, og så kommer vi inn i det. Ja. Så her, ja. Har du en tast for omsetning? 8000. 8000 på to timer? To timer. Så i dag så kan du faktisk ende opp i det dobbelte? Ja. Som du sa, 15 000 til 20 000 om dag. Da begynner jeg å legge butikk. Det må være målet ditt. Det er målet mitt. Vi startet denne uken med biffsnadder og cowboy-lunsjer, som dere taper penger på. Nå har vi faktisk begynt å lage mat av naturlige råvarer, og tjener penger på det. Det er liksom fra den ene ytterligheten til den andre. Og i det skjæringspunktet der, så ligger akkurat den der. Lage god mat. Tjener penger på det. Bruker naturlige råvarer. Pass på å ha kalkulatoren i baklomma hele tiden. Ok. Det er grenser for hvor mye man klarer å få til på en uke. Men her synes jeg faktisk at vi har fått til mye. Her er det tre personer som virkelig er tente og sugende på å gjøre noe. Og når jeg kommer tilbake,
så håper jeg virkelig at jeg ser den samme vitaliteten. Tidligere så trodde jeg at jeg bare kunne komme på jobb, være på jobb, skaffe ting, og da kunne jeg gå hjem og leke meg, rett og slett. Så ser jeg jo nå at jeg har ikke tatt jobben som daglig leder seriøst. Nå ser jeg hvor mye jobb det er. Nå ser vi at nå begynner vi å få oversikt. Første gang jeg besøkte gamlegården i Fredrikstad, så lå stedet økonomisk helt nede. I løpet av den uken jeg var her, klarte vi å snu minus til pluss. Vi innførte hjemmelavet mat, men har de cowboylunch og biffsnadder på menyen nå, så snur jeg døra. Rømmegrøt, spekkemat, fårikål. Lave priser. Hei. Velkommen. Takk skal du ha. Takk for sist. Mange gjester her i dag. Det ser bra ut. Det virker som det masse vitalitet her. Ja. Og det som gleder meg i tillegg, det at jeg ser på menytavla. Ja. At dere har utvidet repertoaret. Dere har innført noen nye retter i tillegg. Ja. I tillegg til de som vi jobbet med. Selvfølgelig måtte vi det. Som du var her for å få oss til å tenke selv. Det er akkurat det vi har begynt å gjøre. Har du begynt å tenke selv? Ja. Skal jeg vise deg en ting? Den går jeg med i baklomma hele dagen. Gratulerer. Takk. Ja. Men jeg tar gjerne en rømmegrøt, ja. Ja, flott. Skal vi ordne med en gang. Så her, ja. Det gikk jo kjapt. Ja. Vet du hva, den retten her, det var sånn som jeg fikk hver lørdag hjemme. Det er lørdag i dag, og da er det grøt, da. Barndommen, så det er jo midt i blinken. Men, hva smaker godt? Når du løper rundt med kalkulatoren i baklomma, gi meg noen konkrete tall. Forrige helg så dro vi 52 000. Det har vi ikke gjort. Men det har du aldri gjort før. Nei. Hei. Hei. Det ser ut som dere holder stilen. Ja da. Ja. Vi prøver i hvert fall. Her er det betasuppe på gang. Ja. Og så har jeg nettopp spist en rømmegrøt. Ja. Den var veldig fin. Veldig god. Synes du det? Veldig bra. Så flott. Jeg har lenge siden jeg har spist så god rømmegrøt. Det er koselig, ja. Eller? Men det jeg ser da, det ser jeg jo på utsiden når jeg kommer inn, det er at her har det faktisk tatt ett veldig bra skritt i riktig retning. Du har hjemmelavet mat på tavla. Du har videreført den hjemmelavede stilen. Ja. Og det har du tenkt å fortsette med? Ja. Ja. Det har vi. Lykke til. Jo, takk for det. Jeg kommer og besøker dere. Ja. Nå er det faktisk helt fullt her inne, og alle spiser Ellens hjemmelavede mat. Det er bare et tegn på at Fredrikstads befolkning vil ha denne maten. Ingenting gleder meg mer. Sliter du med restauranten din og trenger min hjelp til å rydde opp? Se tv3.no for mer informasjon. Monster.